gå dem trøst i skritt for skritt. Jeg vet at hva jeg fikk i eie er borget godt, så alt er ditt. Men vil din sterke hånd meg lede, jeg aldri feil på målet ser. Og for hvert håp som dør her nede, får jeg et håp i himmelen med. Lær meg å kjenne dine tanker, og øves i å tenke dem. Og når i angst mitt hjerte banker, da må du kalle motet frem. Når jeg har tenkt meg trett til døden, si så hva du har tenkt, å Gud. Da kan jeg se at morgenrøden bak tvil og vonde vel. Kjenne din grenseløse kjærlighet, den som kan tusen stjerner tenne når lykkens sol for meg går ned. Den tørre tåren som den skapte, og leger såret som den slo. Dens vei går gjennom det vi tappte, den gir oss mer enn den tok. Dens vei går gjennom det vi tappte, den gir oss mer enn den tok. Dens vei går gjennom det vi tappte, den gir oss mer enn. Velkommen til Salmeskatter i personlig drakt, folkens. Tanken med denne lille konserten her er at du skal få lov til å bli med inn i min verden. Samtidig bli kjent med de her fantastiske salmeskatterne som synges over hele verden på mange ulike språk. Noen av dem er jo et par hundre år gammel og rundt der, og klarer seg meget godt uten min hjelp. Men når det kalles salmeskatter i personlig drakt, så er tanken min at jeg skal sette min signatur på de her salmerne. Den atmosfæra som jeg kjenner på når jeg spiller dem. Og forhåpentligvis kan smitte litt over på det. Du som er, om du er hjemme i stua di, eller i bilen, eller ute i skogen i mørkere og går, eller hva du nå gjør. At du skal bli smittet av de her salmerne, tekstene, melodiene, og kanskje noe av det her improvisative som jeg legger på som den der personlige drakta mi. Den neste salmen her, den er skrevet av Hjalmar Hansen. Og i 1920 så satt han på sengekanten til sin 16 år gamle sønn. Og sønnen hans var døende, 16 år gammel. Frelsesarmé-offiser Hjalmar Hansen, han visste ikke hva han skulle gjøre for å kunne få tilbake sønnen sin. Han ropte til Gud, og han prøvde å gi en riktig mat og drikke og alt det der, men ingenting så ut til å funke. Så kom han på en ting. Jeg skal ta oss og viske navnet til han som jeg kjenner best av alle på denne jord. Så han begynte å viske Jesus inn i øra på gutten sin. Og til slutt, rett før han trakk sitt siste pust, så står det beskrevet om denne salmen og bakgrunnen for denne salmen at gutten svarte med et svagt smil, og så et lite nikk og et lite klynk som fortalte faren hans at han hadde oppfattet beskjeden. Og så gikk han bort og hjem. Herligste navn som er uttalt på jord. Musikk.
herligste navn som uttalt på jord. Jesus, Jesus, i det frelse for verden som tror. Jesus, Jesus, det meg styrket i prøvelsens dal. Det meg gledet i festmykket sal. Det inn i døden min trøst være skal. Jesus, Jesus. Når jeg har trettlagt mitt hode til ro. Jesus, Jesus, vi alene i stillhet vi to. Jesus, Jesus, da blir det småtte som før syntes stort. Da blir det lite alt det jeg har gjort. Da uten deg vil jeg komme til kort. Jesus, Jesus. Gjenlig der ute fra øret vil nå. Jesus, Jesus. Fra fortiden for meg vil stå. Jesus, Jesus. Hjertet mitt skjelver og pulsen slår matt. Øynene lukkes, omkring meg natt. Visk da det navn som for alltid min skatt. Jesus, Jesus. Visk til meg når jeg i søvn faller hen. Jesus, Jesus. Visk det igjen og igjen og igjen. Jesus, Jesus. Det skal forjage alt ondt og alt stygt. Det skal borttage all redsel og frykt. I dette navn skal jeg sovne inn trygt. Jesus, Jesus. Av tid og i tide må tenke seg om. Man kan ikke kalle de dager tilbake. Man kan ikke vite når Gud holder dom. Når lyset blir utslukt og himlens dør blir lukt. Når dagen omme og natten vil komme. Da det for sent til å tenke seg om. I dag når du hører den lokkende stemme, han ber deg å komme til Faderens favn. Du ofte i hjertet hans røst kan fornemme. Han kaller deg stille og nevner ditt navn. Når lyset blir utslått og himlens dør blir lukt. Når dagen omme og natten vil komme. Da det for sent til å tenke seg om.
Tiden den skrider, og dagen den lider, og solen alt rødmer mot tidenes kveld. Det gjelder for alle, på Herren å kalle, det gjelder å gripe den salige del. Når lyset blir utslukt, og himlens dør blir lukt. Når dagen er omme, og natten vil komme, da er det for sent til å tenke seg om. Når dagen er omme, og natten vil komme, da er det for sent til å tenke seg om. Når dagen er omme, og natten vil komme, da er det for sent til å tenke seg om. Ja, det var den. Det var en folketone fra oldgamle tider. Jeg satt selv i en oldgammel kirke da jeg hørte den for første gang i heimbygda mi Tingvoll. 850 pluss års gammel steinkirke. Dette var den salme som jeg plutselig fikk øynene opp for når Tor Strand var fantastisk organist på den tida. Når han satt i gang med en skikkelig svingom på en tung, dyster salme, da våkna en dag. Bakerst under galleriet i denne gamle steinkirka. Så takk, Tor, hvis du ser meg nå. Vel, vi går videre, og nå er det påske snart. Påska den er ikke avlyst, selv om veldig mye andre arrangementer er avlyst. Så er påska den står fast, og den er gjort i snart over 2000 år, faktisk. Og langt før det også, i litt andre variasjoner og sånt noe. Men nå feirer vi snart påske, og jeg har lyst til å ta en påskesalme. Han gikk den tunge veien. Den tunge veien opp til Jerusalem. Han gikk med sine venner, med dem som skulle svikte ham. Han gjorde det for dem. Han gjorde det for dem. Han gikk den tunge veien opp til Jerusalem. Der ble han tornekronet og skamslått under mengdens hån. Han led for dem. Han gjorde det for dem. Oh.
gikk den tyngste veien. Der bar han selv sitt kors. Han ba min Gud forlat dem. Han gav sitt liv på korsets tre. Han gjorde det for oss, for alle og for oss. Så til en annen salme her, som har i hvert fall to versjoner. Jeg kjenner til to versjoner. Det finnes kanskje flere også, for alt jeg vet. Det som er greia da, at jeg satt på en gudstjeneste her i Betel i Trondheim, som vi er nå, og spilt denne salmen som allsang. Og plutselig så kom jeg på den ideen at kanskje jeg skal ta oss og mikse de to versjonene. Da. En er i moll, og en er i dur. Tenkte jeg skal prøve et lite sånt forsøk her da, improvisatorisk forsøk, å mikse de to versjonene i en og samme salme. Så her får du resultatet. Jeg synes det er litt kult. Starter med litt trist, og så ender vi med glad dur til slutt. Jesus, det eneste, helligste, reneste navn som på menneske lepper er lagt. Fyll det av herlighet, fyll det av kjærlighet, fyll det av nåde og sannhet og makt. Motganger møter meg, aldri du støter meg bort fra din hellige, mektige favn. Mennesker glemmer meg, Herre, du gjemmer meg fast ved ditt hjerte og nevner mitt navn. Herre, du hører meg. Herre, du fører meg. Hvordan og hvorhen det tjener meg best. Gi meg å bøye meg, lær meg å føye meg etter din vilje, mens her jeg er gjest. Snarene, fri meg.
meg fra farene, ta meg til sist i din herlighet inn. Vakkert det. Jeg går over til en som kanskje i denne lille minikonserten er min favoritt. Sangen i min egen fars begravelse for snart et år siden. Og det var veldig sterkt, og det er veldig sårt for meg å synge den her. Samtidig så er det veldig håp i den sangen her. Den heter «Ikke en spurv til jorden». Det kan passe bra for mange av oss, tenker jeg, å høre denne fantastiske sangen og det her budskapet som den har i seg. Ikke en spurv til jorden, uten at Gud det vet. Ikke en sjel mot døden, uten hans kjærlighet. Ikke en blomst er visnet, ikke en tåre falt, uten at Gud vet om det. Han som er overalt. Tro det når stormen herjer, bladløse vintertrær. Tro det når brenning bryter over din nakne skjær. Tro det når ubeskyttet, midt i en kamp du står. Tro det når helt alene, du med en smerte går. Tro det når noe brister, uten å vokse frem. Tro det når noen mister det som var alt for dem. Tro det når håp går under, uten å reise seg. Ikke en spurv til jorden, det er et ord til deg. Tro det når håp går under, uten å reise seg. Oh, ikke en spurv til jorden, det er et ord til deg. Ikke en spurv til jorden, det er et ord til deg. Det er et ord til deg. Sann. Klokka går når man har det gøy.
Jeg annonserte jo på Facebook-sida mi da, at det vil ta en, kanskje en tre kvarter, men det er bedre å stoppe når man er på topp, som de sier. Så jeg har en salme til nå, som jeg har tenkt å avslutte med i denne minikonserten, og du kan jo klikke det inn på den samme linken som du kom inn på i dag, i etterkant, og se samme konserten igjen, og så videre. Det her er en som jeg har hørt i India, jeg har hørt den i Thailand, jeg har hørt den i Nepal, jeg har hørt den i Sverige, jeg har hørt den i mange ulike land, på mange ulike språk, også en gammel salme som brukes kanskje oftest i begravelser. O, bli hos meg. Men jeg tenker at den passer perfekt også i dag, i kveld. Den passer også i morgen. Den passer til livets begynnelse, så vel som livets avslutning. Nå er det mange av oss som er urolig i de her dagene som vi er inne i. Det er en uoversiktlig situasjon. For meg så er det veldig godt å da ha et anker som er festet fast i noe som ikke er skiftende. Det er ingen skiftende omstendigheter i denne trua som jeg har, og hvor det ankeret er festet. Det er festet i Gud, han som skapte meg. Og må dette bli en bønn? Det er en bønn som jeg har lyst til å be over oss alle. Men kanskje du har lyst til å være med på den selv og synge denne sangen, selv om det ikke er begravelsestid. Men syng den inn i den situasjonen, i det livet som du er inne i akkurat nå, i din hverdag. Jeg takker for at du var med meg på denne halvtimes minikonserten. Så avslutter jeg med denne O, bli hos meg. Måtte alle dine dager som kommer foran nå bli lykkelige og gode og suksessrike. Jeg ønsker deg alt godt med denne salmen til slutt. Tusen takk at du var med i kveld. Nå er det aftentid, og mørket stiger, dvel, o Herre, bli. Når han hjelp blir støv og du, du hjelpeløses hjelper, bli hos meg. Snart svinner livets dag, det kveller fort, og jordens lys alt mørkner og går bort. Forandringsskygge følger tro min vei, og du som meg forandres, bli hos meg. Viker
mørkets makt. Hvor skal jeg vandre trygt foruten deg? I mulm og solskinn, Herre, bli hos meg. Å, la meg se ditt kors i dødens lys. Bli hos meg.